Hei hei, og hjertelig velkommen til en ny episode av podcasten Utanfor, men innenfor. Programledere som vanlig Serlin Erlandsen og Edgar Valdmanis. Hei, jeg heter Serlin, og ved min side så har jeg... Edgar. Hei, Edgar. Hei. Det var litt mer entusiaste med i stemmen. Synes du var litt flat der. Jeg skal prøve å være litt seriøs. Noe helt nytt. Noe helt nytt? Ja, det et nytt konsept. Seriøs podcast. Seriøs podcast. Jeg synes vi skal gå tilbake til den andre gamle varianten. Litt løs jakke podcast. Ja, litt løs snipp. Ja. Men har du det bra? Jeg har det alldeles utmerket. Ja. Og i dag har vi en veldig spennende gjest. Det har vi jo hver gang, men litt spennende i forhold til oss som har diagnosen. Ja. Men skal du dra oss fort gjennom dagens plan først? Det kan jeg gjøre. Vi skal jo da snakke med ukens gjest som vi faktisk har i studio her i dag. Det jo egentlig ikke så ofte vi har. Og så skal vi jo gjennom dagens ord, og vi skal kanskje innom et dilemma. Vi skal ha fremsnakk, fem skjerpe, en liten quiz, og til slutt en liten kransekagevits. Ja, den må vi jo bare ha. Men skal du ta bare introdusere ukens gjest da? Ja, det Anita Vatland fra Pårørende Alliansen, og når jeg sa det ekstra spennende, så det jo sånn at vi som har diagnosen, har definert, i hvert fall de aller fleste av oss, har definert hvem som nærmeste pårørende. Ja. Og det blir jo ofte en person som bærer ganske tunge bører på sine, eller det varierer jo, men det kan fort bli at man bærer tunge bører på sine skuldre, så de pårørende gjør en fantastisk innsats, og det skal Anita si mer om. Velkommen inn, Anita. Tusen takk, og tusen takk for å bli spurt om å være med. Det setter vi stor pris på. Dere i Parkinsonforbundet har jo blitt medlem i alliansen, og det bringer med seg veldig mye både kunnskap og muligheter, tenker jeg da. Ja. Blant annet dette. Skal du si litt kort? Det siste store i din verden var jo pårørende dagen her for noen uker siden. Mm-hmm. Da feiret dere femårsjubileum. Ja. Det gjorde vi, det er egentlig seks. Oi! Men vi fikk en sånn koronakompromiss for det at vi skulle ha gjort det i fjor, så tenkte vi, det fikk vi jo ikke gjort da heller, så vi holdt på det et år til, og så komprimerte vi, så sa vi, nei, ta fem år, skal vi feire seks år? Nei, det ble fem år. Men det passer egentlig, for i 2017 så var det da vi egentlig begynte å jobbe for fullt, og fikk resultater fra første undersøkelse og så videre, og så har det egentlig bare balla på seg, som jeg sier. Og så lagde vi pårørende dagen også da for fem år siden, i 22. september, og da var det en god anledning til å feire, og vise hva pårørende gjør, og hvor fantastisk innsats de gjør, som du også sier, Edgar. Ja. Hvem det som medlemmer? Er det enkeltpersoner, eller organisasjoner, eller? Egentlig så prøver vi å få det med pårørende perspektivet til å bli en sånn samfunnssak, for det er noe som kan skje alle, en eller flere ganger, og vi kan trenge det alle mann også når livet bytter, som jeg sier. Så organisasjoner medlemmer, arbeidsgivere medlemmer, arbeidstagerorganisasjoner som sykepleierforbundet og andre, bedrifter, virksomheter, kunnskapssenteret, forskning. Vi prøver å ta det brede perspektivet, for det litt sånn borgertilnærming i det at vi planlegger som regel de fleste av oss hvis vi skal bli foreldre. Så lenge man bare betaler kontingent, så hvem som helst velkommen? Organisasjoner er velkommen. Når vi får henvendelser fra enkeltfolk, så peker vi på dere. Så sier vi til å gå til den organisasjonen, bli medlem der, få fellesskapet der. Så vi peker på medlemmene våre for å få hjelp og støtte. Og så jobber vi nasjonalt for det som er likt for alle pårørende. Og hvor mange er vi? Vi er per nå 2,4 årsverk har vi vært. Det går jo på sånn som det har vært diskusjonen om, tilskudd og hva man får muligheter til å drive med.
på ansettelse, men vi har vært to personer siden oppstarten, og har et frivillig styre og frivillig engasjement fra veldig mange, så det en veldig stor ildsjelsjobbing også bak dette. Hvor mange cirka? I styret så vi jo fem styremedlemmer som representerer bredden i organisasjonen og to varer, og så har vi veldig mange som stiller opp i arbeidsgrupper og sånn og kommer med innspill og, ja. Men det da ikke noen type lokalforeninger som det vi har i Parkinson-miljø? Nei, det en paraplyorganisasjon, og det vil si da har vi liksom slått paraplyen opp over pårørendefeltet. Riktig, riktig. Hva gjør dere for de pårørende? Hva jobber dere med? Noe av det første vi gjorde var jo å vite hvordan har man det som pårørende, både etter kort tid og etter lang tid. Så vi gjorde to undersøkelser som dannet litt sånn kunnskap som vi sa til politikerne. For politikerne, de hører på tall. De hører på tall som betyr noe, og sånn å komme og si at man har det fælt eller slitsomt, det da sier de bare vi er alle pårørende. Men hvis du kommer og sier at oi, så mange blir sykemeldt, eller oi, så mange faller ut av jobb, eller dette kan påvirke helsa og sånn, da lytter de. Fordi at man vil jo ikke ha flere pasienter i helsetjenesten enn man må. Og man er jo opptatt av at vi skal være flinke nordmenn som står i jobb, og ikke blir sykemeldt og ikke blir ufør og så videre. Så vi må ta kunnskap om det. Og så sa vi at vi trenger en strategi. Og det gikk jo inn, så da i desember 2020 så fikk vi en pårørendestrategi som en plan for hvordan man skal gjøre det bedre å være pårørende, uansett hvem man pårørende for. Og det jo der vi nå, midt i den planen, og følger opp den da. Så vi skal være som en stein i skoen til politikerne og gnage der hele tiden på hvordan de har det og følger opp. Hva er planen? Planen er at det skal egentlig gjøre en tung situasjon så lett som mulig. Fordi det veldig mange som må finne frem lover og regler og rettigheter og følge opp dem man pårørende til. Det skal jo ikke være noen byrde. Det skal jo være som et godt samarbeid, både mellom pasient og pårørende og tjenesten. Men det veldig mange som opplever store kamper for å få faktisk det de har hjelp eller rett til og mulighet for. Og vi tenker det at folk er forskjellige, de må vite hva de kan velge, og hvordan de vil ha livet sitt når en sånn situasjon oppstår. Og for noen så var det lenge, tenkte jeg de som blir foreldre og pårørende i samme øyeblikk. De vet at det sånn kommer det til å være livet ut, og hva slags bekymring har de når de ser alderdommen i møte, ikke sant? Kontra noen som har en kort, intens periode, en ulykke, kontra diagnoser og tilstander som utvikler seg over tid. Så sammen så skal vi jo egentlig gjøre det livet så lett som mulig, både for pasient og pårørende. Men et spørsmål der, du sier at det er folk som sliter seg ut også for å få ting man har krav på, rett til hva nå ordbruken er. Hvor mye kan dere hjelpe til å få det man har rett til når det er 2,4 årsverk bare? Det med hjemme og organisasjon, det er jo alliansen. Altså nå er vi bare 5 år gamle, så en 5-åring kommer jo litt sånn forbi. Nå skal vi begynne å skolere og jobbe med alliansen og trykke på felles på ulike områder. Det er jo her det kommer nå. Nå har vi 38 organisasjoner med oss. Og da, til sammen så har de 800 000 personer i sin nettverk. Og det tilsvarer like mange som står i en pårørende situasjon i Norge. Det er klart at jo mer man jobber sammen på å løfte saker sammen, jo bedre og mer oppmerksomhet får man. Så det er sånn det må bli, for ellers hvis vi står alene, så kommer ikke vi så sterkt frem. Men står vi sammen, så blir man lyttet til. Ja, det er en av våre faktisk pårørende, Tore Pettersen, som sier at det er kjøttvekta som teller. Det er nok det. Det er nok det, for ellers så får vi den der at alle politikerne får hver sin hjertesak. Altså sine pårørende, er det ruspårørende, er det barn som pårørende, er det sånn. Men når man sier at vi skal jobbe for alle som er pårørende i alle livsfaser, og uansett hvem de er pårørende til, gjør det så likt som mulig, og så kommer dere pasient- og pårørendeorganisasjoner og fyller på med det som er spesifikt for deres grupper og deres situasjon. Så får vi liksom lagt det. Og ja, vi har fått til pårørende strategien, vi har fått fram to nasjonale undersøkelser nå. De
de sier ganske tydelig hva pårørende vil ha for å finne ut hvordan de skal skape en balanse I det livet som, som, som oppstår etter en pårørende situasjon, som man ser kommer til å bli den nye normalen egentlig. Har du noen eksempler på, på hva de pårørende tydelig ønsker? Det var et veldig klart skift I den siste, over fra ressurs til rettighet. Altså nå man litt lei av den der, å så flink du Nå det sånn, hvor kan jeg finne hjelpen min? Altså, hvis du går på en kommunal nettside noen ganger, så det jo sånn stigespillet. Du blir sendt frem, tilbake, og så rykker du tilbake til start, for de legger ikke informasjonen som man trenger ut og frem. Bare noe så enkelt som å vite hva kommunen kan støtte deg med, må jo opp og ut I dagen. Vi har det jo ikke sånn på skolesystemet. Vi, som foreldre så vet vi jo veldig godt hva skolen skal gjøre, hva vi skal gjøre, og hva ansvaret for elever og sånne ting. Og for hva de kan gjøre I tjenesten I kommunen, så det sånn gjett og lek mange steder. Sånn kan vi ikke ha det. Det jo en informasjonsplikt faktisk å få det ut og frem. Så både på kommunale sider og bare å ha med pandemien så vi veldig godt nå at man ønsker seg en nasjonal nettside for pårørende. Et sted hvor jeg kan starte, her kvalitetssikret informasjon, og så kan det bli sendt videre til kommunen for å finne det med å ha I min hverdag eller der den pårørende til bor. For mange vil også oppleve etter hvert at de bor ikke I samme kommune som den de pårørende til. De må på en måte hjelpe til på avstand. Mm. Sånn det jo for meg mange som I alle fall opplever av eldre foreldre og sånn vi sitter 30 mil unna og skal prøve å ordne opp og se hva som finnes av muligheter for å gjøre livet litt sånn trygt for begge parter når man, man ser at det kommer da. Tenker du at grunnen til at dette stigespillet handler om økonomi, at kommunen redde for at hvis det veldig lett tilgjengelig informasjon så koster det mer for det koster tid, penger og krefter på seg? Absolutt. Det veldig mange som nok tenker at dette pårørende en gratis arbeidskraft. Og så hvis vi forteller dem at de har rett på noe, så kommer de til å ta det. Ja. Men jeg tror ikke de tenker at de fleste synes det ok å sitte med sofaen hjemme med sofaen, eller med beina I sofaen, og så at det kommer enda et team med hjemmesykepleie innom dagen. Altså, hvis de tenker smart, så hjelper de pårørende til å hjelpe seg selv så godt som mulig, og så får de en skattebetaler eller en som liksom ikke blir en pasient nummer to. Da. Det der det tynes alt for lite, fordi at de tenker at vi kan bare la de stå I dette her, og så får de et sånn kurs for å mestre det, og så ender det for mange for lang tid før de setter inn nok og riktig hjelp. Har du noen tall på, det mye høyt sykemeldingstall på pårørende, at de, sånn som du nevnte, at de blir pasienter selv? Den største gruppa jo I arbeid mellom 30 til 67 år. Det 66% som svarer at de det, og 70% av de står I full jobb. Og det der med å balansere jobb I Norge I dag, så vet vi jo at det arbeidslinjer som teller, ikke sant? Så det den som legges opp til. Og det synes jo vi skal ta en debatt om også, fordi det kan jo være at noen får et helt andre livsløp som ser at oi, om et år så ble det ikke oss mer. Hvordan skal vi ha det året her så likt som mulig, uten at man ender I en sykemelding og får økonomiske bekymringer på toppen, for eksempel. Vi ser jo veldig klart at det en sånn familisering av omsorgen, den skyves ut og inn I hjemmene. Og samtidig sier vi at det jo ikke noen hjemme. Det jo som å være I barselpermisjon. Du så jo bare de med barnevogn eller pensjonister, alle andre var jo I jobb. Og da må vi si, da må vi ha noen løsninger for dette da, for når demografien endrer seg nå med å bli såpass smal befolkningspyramide, da, så blir dette noe som kommer til å skje de fleste også. Vi må ha en plan for det. Arbeidslivet må ha en plan for det. Staten må ha en plan for det. Vi må egentlig sidestille pårørendeomsorgen med småbarnsomsorgen, for den minst like verdifull. Og vi ser hvor godt småbarnsforeldre har det I arbeidslivet I dag. Vi må få samme forståelsen for en pårørende situasjon da. Hvor mange årsverk, det synes jeg husker fra pårørende dagen at dere har regnet ut hvor mange årsverk de pårørende bidrar med? Det 136 000 årsverk.
Og i kommunalt ansatte helsetjeneste så det 142.000. Så det halvparten av all hjelp og bistand i Norge kommer fra familie, pårørende, venner. Og det det som også i dag, at det kan være en nær venn, en tidligere kollega, en nabo som stiller opp på samme måte. Fordi vi endres jo med at vi får færre barn. Altså mine besteforeldre, de var 11 søsken. Sånt, og nå det 1,7 og det har skjedd på to generasjoner ja. så det blir da var det naturlig at noen overtok gården og mor, bestemor og bestefar i kårstua liksom, og halvparten dro til USA ja. For å få nye muligheter der men det har jo endret seg nå da, så det blir færre som skal ta vare på hverandre egentlig, på, og også på avstand så. Jeg hører med din dialekt, du bor kanskje ikke i samme by som din mor gjør ikke det. Og vi hadde jo, ja vi har hatt tre, altså skilte svigerforeldre også, som bor i hver sin kommune, ikke sant? Så den siden kommer inn, og det blir den nye normalen i et land hvor 200 kommuner opplever fraflytting. Ja. Så. Jeg har tenkt en del på akkurat det, som du sier, at tidligere så var det jo, det er kanskje rart å si enkelt, men på en måte var det jo det, fordi besteforeldre eller hva, de bodde i samme hus på gården, kanskje et nabobygg da, men fremdeles på det samme gårdstunet, for å være litt sånn stereotyp her, mens i våre dager så for det første så bor man langt unna, og det kan være at foreldrene er skilt, så at det igjen, når du da snakker med den ene kommunen og får vite, så er det ikke det samme som gjelder i den andre kommunen, og så videre. Det spot on. Det 380 kommuner, 86 kommuner, og det 386 forskjellige løsninger. Du kan ikke være sikker på at det som gjelder i en likt i en annen. Men de må i hvert fall fortelle hva de har muligheter, hva du har for muligheter i hver enkelt. Så man kan ta noen sånne valg da, og finne ut at oi, dette her må vi visst løse på andre måter, for eksempel. Eller som veldig mange kommer og sier, oi, dette skulle jeg visst om før. Her har jeg hatt jeg har ikke fått tilbud om avlastning, for eksempel, på 2-3 år, for det ingen som har fortalt meg at jeg har hatt rett til det på noe som helst vis. Og så sitter man der og kjenner på at dette skulle jeg visst før, man blir litt sånn sinnet. Og så er det veldig få som orker å gå videre med det. Men hvis de orker, så er det for å si at jeg vil at andre ikke skal oppleve det samme. Så, nei, vi har vært litt sånn dårlige til å ta vare på pårørende omsorgen. Og jeg tenker at Norge var siste land som fikk en sånn organisasjon som oss. Det tror jeg er litt sånn symptomatisk for at vi har hatt en god velferdsstat som har gitt mye hjelp og støtte, for vi ser at Norge står halvparten av omsorgen fra familien, men i Europa så er det 80%. Og jeg sitter i den europeiske pårørende organisasjonen og ser hvordan de har hatt det under pandemien, og da kan vi jo virkelig snakke om at det bare har vært sykehusene som har jobbet med covid og akutt, og så var det alt andre egentlig ble overlatt til familien og frivilligheten. Så, og der var jo vi for 20 år siden, og så begynner jeg å tenke, ja, men så begynner vi å sende folk raskt ut og raskt hjem og leve lenger hjemme og så videre. Samtidig som vi har den høyeste arbeidsdeltagelsen av kvinner og menn i Europa, så er det et gap der som ikke passer helt overens hvis vi ikke lager noen løsninger for den situasjonen. Og hvis en ikke roper høyt, en må rope. Ja. Rope høyt, gnage skoen og være sånn at det er som noen sa, åh, hver gang jeg ser det så tenker jeg på henne, yes! Ja. Det er akkurat det du skal gjøre. Da er vi der. Da er vi der. Vi skal være i den pannebrasken. Ja, veldig bra. Vi nærmer oss slutten på denne del. Vi har alltid et utgangsspørsmål. Og det er, hvem ville du invitere til middag? Og hvor? Jeg tenkte da tar jeg med meg en fra hvert politiske parti på Stortinget. Og så går vi ut og sier at nå skal vi finne maten, lage maten og spise maten sammen. Og imens vi gjør det, så diskuterer vi hvordan vi skal lage en tverrpolitisk løsning for dette som egentlig angår alle partiene. Det er ikke veldig mye politikk, det er menneskepolitikk. Og det bør jo være politisk enighet om uansett. Så jeg tenker helsepolitisk person i hvert parti på Stortinget. De kan vi spise middag sammen.
Det blir et bra langbord, vil jeg si. Det blir et bra langbord, og da kommer vi til dybden I ting, og så finner vi ut at hvis vi bare snakker sammen, så vi ganske enige også, for dette ikke noe sånn politikk, det bare egentlig hvordan lager vi løsninger for noe som vil, de også vil komme opp igjen daglig, mm. eller det vil skje med deres nærmeste. Hvordan prioritere det? For alle må jo være enige, til syvende og sist. Mm. Ja. Og du vil være da litt lengre I pannebrasken. Ja, vi må hele tiden inn I pannebrasken. Nå har vi hatt to uker hvor vi har ropt løp på Stortinget I alle komiteen. Det jo, der jo demokratiet fantastisk at du kan komme inn og snakke rett til politikeren sånn I Norge. Så vi har det fint sånn sett. Bra. Mm. Bra. Du skal være med videre utover I episoden også. Men vi gjør et lite brekk for dagens ord. Ord for dagen, som du skal bidra med, Serlin. Da går vi rett over på ord for dagen. Ja, og det har jeg bare... lempa over til Anita. Ja. Så da kommer Anita på igjen? Ja, det gjør du. Jeg fikk den, og da tenker jeg på sånn som det når vi ute og flyr. Du får en sånn sikkerhetsinstruksjon, og du får noen beskjed, og den ene som går midt over for dagen, går til de som på en situasjon der ute, eller kan komme I det. Ta på din egen surstoffmaske før du hjelper andre. Fantastisk. Går det noen sider kortere? Nei. Tenker det helt perfekt, jeg. Utrolig. Så derfor så tenker jeg at jeg skal gå over til det tipset som jeg skal gi I dag. Ja. Så jeg kommer til å bruke litt lengre tid da, for jeg må forklare litt. Jeg bruker jo ofte å komme med tips som jeg egentlig har litt sånn min ukes tips til mine klienter også. Og denne uken så prøver jeg å fronte og fremme dette med valg, for det ganske mange som sliter med å ta valg. La oss ta for eksempel, det kan være alt for hva du skal ha til middag, men det kan også være store valg, som for eksempel om du skal ta en hjerneoperasjon. Altså, hvis vi tenker Parkinson-gruppen. Ja. Og da har jeg et tips som jeg liker veldig godt hvis du sliter med å ta valg. Det at for eksempel hvis vi tar den operasjonen, så kan du tenke skal eller skal ikke. Så skriver du det på to lapper, så tar du det opp I en bolle, så rister du, og så trekker du en lapp, og når du åpner det, og sier at det står skal ikke, og så kjenner du, åh, vil jeg egentlig hatt den andre lappen jeg? Så vet du, da det ser rett. Så slipper du. Og det en fin måte å kjenne på magefølelsen, hvor riktig den Så ta to lapper opp I en bolle, kjenn etter om den lappen du trekk var det du ønskte og håpte på. Så hvis det det andre, så var det som var rett, og hvis du fikk den, du bare, ja, det var den jeg ville ha, da det var det som var riktig. Så det mitt tips. Ja, det var ikke verdens verste det. Så det kan du også bruke, Anita. Det kan jeg. Det var egentlig et veldig, veldig sånn praktisk tips på veldig mange måter. Ja, og det mange ganger. Noen har jo en personlighet som sliter mer med å ta valg, og andre synes det enklere. Mm. Men av og til så kommer alle opp I en situasjon hvor valg kan være veldig vanskelig, hvis det, I hvert fall hvis det store og litt avgjørende valg. Og det å gi råd til andre, det det godt som råd. For jeg prøver å si stol på magefølelsen. Mm, ikke sant. Og så skal vi ha fem kjerpe. Ja, hvem spør? Du spør? Jeg spør, og jeg vil egentlig at begge to skal svare. Så jeg kan begynne med at du svarer Edgar, og så går jeg over på Anita. Ja, da jeg spent på disse her, fordi jeg pleier å være litt vriende. Så da det, du må velge en enten eller. Så jeg spør, sang eller dans? Dans. Sang. En av hver. Sushi eller burger? Burger. Sushi. Det bra. Kaffe eller te? Te. Kaffe. Bra. Karriere eller familie? Den satt hardt I noe som ikke ser her. Den vanskelig. Den nesten et dilemma. Det vil jeg si, og jeg holder nok på familie. Der jeg enig med det, familie. Penn eller blyant? Penn.
Ben. En lik? Nei, det var to like. Ja. Bra. Sånn, så forskjellige kan vi være, og så like kan vi være. Fantastisk. Det var fem kjerpe, og over til quiz. Ja. Har du lavet den? Eller har Anita med seg den? Nei, den har vi fått Anita til å lage. Vi liksom kjører alt over på gjesten, så slipper vi å gjøre noe, egentlig. Ikke sant? Det var helt genialt. Det synes jeg er genialt. Så dere prøver å svare, da? Vi skal prøve å svare. Det egentlig jeg har funnet ut at jeg kanskje burde begynne å lage quizen selv. Så jeg slipper å vise hvor lite allmenn kunnskap jeg har. Vi har en sånn fin quiz-intro her, så vi kjører den. Kjenner at prestasjonsangsten øker i takt med sangen. Har vi noe tema, Anita, for quizen, eller er det... Jeg jo litt sånn kjedelig, så jeg holder meg jo gjerne til det jeg blir invitert for å snakke om, men så tar jeg ett overraskelsespørsmål. Ja. Yes. Men jeg begynner på noe jeg sa. Hvilken dato var det som var pårørende dagen i Norge? Må det ha vært noe nettopp? Snakket du ikke om for to uker siden at de begynte i hvert fall i gangene? Vet du hva? Nei, korttidsukommelsen. Jeg synes du sa 22. september. Det helt riktig. Ta-da! Gjelder det å følge med, skjønner du, Silvin? Ja, men to uker siden er vel ikke så gale det heller? Neida, det veldig bra å gå opp, men godt lytt da. Så kommer spørsmålet. Har du rett til noe som kalles omsorgslønn i Norge, hvis du skal passe på noen voksne? Det trodde jeg. Jeg er ganske sikker på, men det ganske vanskelig å få tag i, tror jeg. Jeg tror du har en sånn viss timeantall i uken, om det er sånn 8-10 timer i uken. Kan det stemme? Eller hva tror du? Jeg tenkte jeg skal være helt stille nå, så kunne du løpe av gårde med poenget. Ikke sant? Eller du gir han til meg, men da følte jeg ikke jeg fikk han allikevel. Du må ikke si sånn. Veldig godt resonert. Det var noe som heter omsorgslønn, men det skiftet faktisk navn til stønad. Det var et sånt smart politisk grep for lønn, vet du. Da er man arbeidstager, og det er man ikke hvis man får en stønad. Nei. Så du har etter det, og så er det 22 timer som er utgangspunktet. Det vil si at du hjelper 22 timer eller uka i uka, før du eventuelt kan vurderes å få det. Ah. Ja. 22 timer i uken hver uke? Hver uke. Men du får ikke betalt for det. Du må dokumentere at du hjelper mer enn 22 timer for å kunne da få hvor mange timer... For å kanskje få for de 5-6 timene over de 22 timene. Ja, det var det jeg trodde, at det var ganske lavt tall. Ja. Til en timesats som er lønnstrinn 1 i kommunen for øvrig. Ja. Ja, så det er... Det er slik og ingenting, kalles det. Det er kompensasjon. Ja, ikke sant? Men derfor er det jo kanskje litt greit at det gikk fra lønn da, at det er stønad. Ja. For det ville vært nesten litt sånn frekt å kalle, frekt. Å kalle det lønn. Det sier vi jo, sosial dumping kanter vi det. Ja. Hvordan er det når vi nå blir flere eldre? Blir det da også flere pårørende? Ja, det blir jo flere pårørende, men det betyr ikke at det er nødvendigvis gode pårørende. Eller. Nei. Det blir jo flere pårørende, men det betyr ikke at det er pårørende. At vi lever jo kanskje i en tid, jeg håper det går litt tilbake igjen til sånn at vi blir enda flinkere. Men det kan jo være gå andre vei. Jeg vet ikke om dere har tall på det, forresten. Det blir flere eldre, men det blir færre yrkesaktive. Så det blir færre pårørende fremover. Ja. For nå har vi hatt 9 yrkesaktive per pensjonist, men det kommer til å bli 4,7. Hvorfor det? Barnetallet som går nedover etter krigen som vi snakket om. Ja. Det kan være at vi blir færre pårørende med pårørende til flere. Med større, altså færre pårørende med større ansvar. Med flere som kommer til å trenge bistand. Ja. Så er da det siste spørsmålet. Har du rett til sykedager for noen over 18 år? Jeg trodde det. Rett til sykepenning for barn og vatten, ja. Men, jeg lander på ja. Men du må søke, og dokumentere, og styre.
Du har rett til det, ja, men med lønn er opp til hver enkelt arbeidsgiver eller tariffavtale. Så det er jo noe av det vi ønsker å gjøre likt for alle som er syke barn, fordi at det er ikke alle som kan være hjemme alene selv om de er over 18 år og alvorlig syke. Se der. Så kom da siste spørsmål. Kan jeg spille slagverk? Ja. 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 Ellers hadde du ikke spurt. Nei. Jeg tenker at du fikk en liten snikskryt. Det var en fun fact. Det var en fun fact. Men det, jeg skjønner du spør, for jeg tror, altså hadde ikke du spurt, så hadde jeg jo aldri gjettet. Hvis det stod 5 instrumenter hvilket du skulle gå bort til, så hadde jeg tog kanskje fløyte eller fiolin der. Ikke sant. Eller piano. Men, så, men det er kult da. Hva var det som gjorde at du begynte med det? Kunne ikke blåse. Så det ble pinner i stedet, som jeg sier, så på skarp tromme også i studentdager så ble det hele trommesettet. Men trekker du det frem innimellom? Har du det stående hjemme, lurer jeg på da? På loftet så står det et fint slagverk, og så spilte vi ganske mange år i en sånn glad jazzband da, men de siste 15-20 årene så har det ikke blitt for mye ut av det. Det var siste var et 50-årslag for ikke så lenge siden. Men så kult! Men gøy! Er dette et såkalt jenteband? Nei, det var mer og mer som var på noen jenter, og så de andre var mannlige. Ok. Så morsomt. Det vil jeg si. Gøy, gøy, gøy. Jeg har lyst til å gi dere et dilemma, før jeg skal avslutte med en kjekk lite kransekakevits da. Så det jeg skal spørre dere om, alltid genial eller alltid kreativ? Du kan, hvis du kreativ, vil du aldri være genial. Men kanskje. Hvis du genial, så vil du aldri ha kreative evner. Hva tenker dere om det? Jeg velger kreativ. Hvorfor det? Hva er det som gjør at du... det er. Ikke genial? Nei, jeg tror ikke jeg er så ofte genial, jeg. Og det kan jeg for så vidt leve uten. Det kan du leve uten. Hva tenker du, Anita? Jeg må nok også si kreativ, altså, for de geniale, de tror jeg blir litt ensomme. Ja. Fordi at det blir vanskelig å få med seg folk på ideene. De smarteste folka har jo veldig gode ideer, men de er jo ofte alene. Dessverre, fordi at vi lytter ikke så lett. Vi hører på opinionen, de fleste også. Det er jo ikke alltid så lurt. Don't follow the masses. Det er jo noen ganger at emmen er stille, ikke sant? Så kreativiteten rår nok mest, ja. Så det var ikke så vanskelig dilemma. Fader, det er så smart og kjerptenkte. Dere som skulle være kreative. Men da avslutter vi med en liten vits da. Da gjør vi det. Så da var det jeg skulle si at jeg har ganske mange sånne kjemivitser på lager, men jeg vet ikke hvordan folk vil reagere på dem. Herregud. Det er ikke lov å banne på radio, Edgar. Anita lo. Bra. Tusen takk for... Da fikk du en latter på boks som takk for... Takk for den. Jeg vet ikke, alle bekker små. Ikke tenk på det. Tusen takk for at du var med. Tusen takk for at jeg fikk komme med. Vi er glad for muligheten til å snakke om dette og tenker at ta på den oksygenmaska og finn hjelp i pasient- og pårørendeforeninger. Det er det noe av det viktigste du kan gjøre i den forbindelse. Flott. Og det var alt i denne episoden av podcasten Utanfor, men Innanfor. Takk for at du var med oss, og på hjertelig gjenhør.